Har du noen gang landet på Fornebu? Her var det en flyplass, men nå er Fornebu i ferd med å bli et flott og nytt boligområde. Flytter du til Fornebu, kan du bo i et spennende område rett ved sjøen. På Fornebu bor du aldri langt unna stranda. Nylig ble denne stranda her kåret til en av Norges beste strender. Kunne du tenkt deg å ha dette her som din nærmeste nabo? Her i Nansenparken har man muligheten til å sykle, løpe, bruke parken til trening, eller rett og slett sette seg ned med en god bok. Fornebu passer godt for barn i alle aldre. Her er det barneskole, barnehage, ungdomsskole, svømmehall og idrettsanlegg. For de voksne kan veien til jobben bli kort. Flere store bedrifter har etablert seg i området. Dessuten er det kort vei og gode forbindelser til Oslo sentrum. OBOs første boligprosjekt her på Fornebu heter Piloten boligsameie. Piloten boligsameie er for deg som ønsker deg flere ting på en gang. Nye og moderne boliger, nær by, sjø og natur. Vi tror du får et godt hjem her på Fornebu og ønsker deg hjertelig velkommen.